Ja, folkens, så vi er tilbake med helt ny video, og det vi skal snakke om i dag er ganske enkelt. Vi skal snakke om markedsføring, og vi skal snakke om salg, og hva de to har til felles, ok? Nå, jeg vet hva du tenker. Med en gang du hører ordet selger, du tenker sikkert på telefonselger, dørselger, standselgere som selger abonnement, strøm, alt, forsikring, alt mulig rart, ikke sant? Men sannheten er at vi alle er selgere. Men du sitter og selger deg selv hele tiden. Du kan selge en idé, du kan selge et konsept, du kan selge et produkt, du kan selge en tjeneste, du kan selge alt mulig rart, som betyr at når du går ut på byen, for eksempel, så leker du kanskje litt eplesjekk, du går litt her, litt der, du ser en fin jente, du har lyst på hun, skjønner du, alt mulig rart. Så det du prøver rett og slett å gjøre er at du prøver å selge deg selv til henne, hvorfor du er så bra for hun. Nå, sannheten er vi begge to vet at det ikke er sant. Men du spiller med det, du pitcher, du gjør alt mulig rart, så du går gjennom hele prosessen. Først må du ha riktig RMI, riktig mental innstilling. Nå har jeg pleid å være en dørselger, så dette er liksom noen av de tingene jeg lærte. RMI betyr riktig mental innstilling. Nå du må ha riktig RMI. Du går til jenta, du tenker, ok, jeg må ha riktig holdning. Jeg vet jeg er ikke nær, jeg passer ikke litt bra for den gang, men det er ikke sånn jeg må tenke. Jeg må tenke at jeg skal close hun, ok? Det er første biten. Det er før du går opp til hun, ikke sant? Så er neste biten, du kommer til hun, du pitcher deg selv. Halla, hva skjer da? Ba-ba-ba, du sier ditt for å vekke opp interesse. Så, det du gjør da, du bygger et behov, rett og slett. Det er det du må gjøre. Hvorfor er jeg så bra for deg? Nå, hvordan du gjør det med hun, det, jeg vet, det spiller ingen rolle, ok? Men i hvert fall, du bygger et behov, ok? Etter du har sagt til hun, hei, hør da, jeg har mye penger, jeg er rik, jeg er famous, alt mulig rart, og hun har lyst på fame, og hun har lyst på penger, og du kan gjøre famous, så tenker du, ok, vet du hva? Han da kan være min, jeg kan være hennes, jeg kan være hans Kim, skjønner du? Da tenker hun, ok, greit, vet du, la meg gå for det, og så closer du, hør da, jeg skal hjem, skal du bli med? Basically, ikke sant? Så RMI, pitch, behov, løsning, close, de fem, ok? Nå, det er liksom salg, men poenget er at det trenger ikke bare være en jenta, det kan være en idé, det kan være et konsept, du selger alt mulig rart, skjønner du? Nå, du må ikke ha riktig struktur, men det er sånn oppsettet funker. Nå, det markedsføring og det salg har til felles, er at begge to handler om, rett og slett, jeg vil at du skal ha noe som er mitt, rett og slett. Som regel, salg er jo veldig personlig, ikke sant? Så når jeg snakker direkte til deg, forestiller jeg at jeg skal selge meg selv til deg nå, ok? Jeg kommer til deg, pyksler, hører. Jeg er en grov kar, skjønner du? Jeg driver med YouTube og alt mulig rart. Jeg skal gjøre med mye rart fremtiden. Jeg kan garantere at når du kommer hjem fra jobb, når du kommer hjem fra skolen, og du ser en video jeg poster, så kommer du garantert til å ha det gøy de 7 minutter du ser på, ok? Og når det er et løfte jeg gir til deg, og jeg kan, hvis jeg ikke holder det løftet, så skal jeg velge å gjøre noe akkurat for deg, skjønner du? Her er mobilnummeret mitt. Hvis det er noe, bare ring meg. Det er mye mer personlig opplevelse, som vil si det er mye mer emosjoner involvert, ok? Nå, her er greia. Med en gang, det er det som er med salg, men med en gang du går til markedsføring, så er det ikke lenger one-to-one interaction. Jeg kan ikke gi mobilnummeret mitt til 100.000 hvis det er 100.000 som ser på denne videoen her, ikke sant? Det blir litt for dumt, da er det ikke noe personlig med det lenger. Så det du må rett og slett gjøre da, er at i stedet for at jeg prøver å selge meg selv til deg, er at jeg må stå litt utenfor av at jeg er meg selv, og at jeg driver med mitt, og at jeg er authentic og alt mulig, og genuin og alt. Så skal det vikke interesse hos deg, ok? Om du sitter her og ser på meg og tenker, wow, han der er ekte som... Han der er ekte, jeg liker det han driver med. Eller om du sitter og ser på TV og du ser en fin X5, og du tenker, wow, det er den nyeste X6'en som kommer ut neste år. Den har jeg faktisk lyst på. Du skjønner hva jeg mener. Du går fra å prøve å bygge et behov til one-on-one, til at det er en stor crowd, og du vil få den crowd til deg ved å vise produktet ditt som er så wow, jeg har lyst på, skjønner du? Så sammenhengen, det er basically det som er sammenhengen, men fundamentalet er fortsatt det samme, og det er jo, jeg vil at du skal kjøpe noe. Jeg vil tjene penger. Jeg vil få mitt. Ved å tilfredsstille deg da, forhåpentligvis, ikke sant? I stedet for å prøve å høsle deg. Så, det er det som er forskjell mellom salg og penger. Men hvis du vil, du kunne ha gått mye dypere inn til det med salg, hvorfor det er så viktig, egenskapet av fremtiden. Hør, jeg sier til deg, jeg kunne laget video om dette her i 5 timer, rett og slett, jeg skal ikke lyve. Men, vi liker å holde det kort, vi liker å gå rett på sak. Nå, hvis du vil noen gang se en video av meg sitte og overtenke et tema, si noe må. Bare kommenter under. Og hvis det er noe, kommenter også under. Nå, dette var dagens video. Gjerne let me know what you think.
Hvor lenge har den vært da? Den har vært 5 minutter. 6 minutter cirka. Det er ganske bra. Vi holder oss innenfor grensa, så gjerne del meg hva du synes. Og så... Jeg skal ikke hype opp noe nå. Jeg skal ikke komme med noen dilemmaer. Vi ses neste gang. Ha det bra.